Hvordan var det her? Det var veldig tungt og hardt til å begynne med. Men etter Dølfjellet så ble det en veldig koselig tur. Hvor fornøyd er du med dagen? Veldig fornøyd med dagen. Litt mindre fornøyd med prestasjonen. Hvordan var det ellers å gå i dag? Kunne ikke vært bedre. Den avgjørelsen tok med å utsette løpet med en dag, det er det beste man har gjort på mange, mange år. Hvordan var stemningen over? Helt konge. Kunne ikke vært bedre. Det står jo veteran på drakten din. Hva er det som skjer her? Ja, den er bare til oss. Så gammel er jeg ikke.